Hei, kjære alle sammen. Hjertelig velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og I dag skal jeg intervjue en meget interessant kvinne med noen usedvanlig sterke evner, Anne Kristine Augestad. Mange av dere kjenner henne kanskje fra Jakten på den sjette sans, der hun kom på andreplass, eller som medium I Åndenes makt på TV Norge. Nå har Anne Kristine kommet ut med boken Vindu mot en annen verden, min reise til andre virkeligheter. Men veien til bokutgivelse og TV-suksess har vært lang og hard for Anne Kristine. Lenge trodde hun nemlig at hun led av en slags sinnssykdom, eller at hun var psykotisk syk fordi hun hørte stemmer, og fordi at hun sanset og opplevde virkeligheten annerledes enn andre gjorde. Det var ikke før I 2001, da tårnene falt I New York, at hun skjønte at dette ikke var tilfellet. 12 år tidligere hadde hun nemlig stått I et av tårnene selv, og sett det hele utfolde seg for sitt indre øye. Med andre ord, hun var ikke psykisk syk, hun hadde bare meget sterke evner. Anne Kristine, hjertelig velkommen til Wisdom from North. Tusen hjertelig takk. Og jeg har jo nettopp lest boken din I løpet av halvannen dag, og jeg fikk veldig mye ut av den. Jeg jo veldig søkende, og synes det var spennende, og følte meg veldig takknemlig som fikk mulighet til å komme på en måte, få et vindu inn I en klarsynt verden da. For det en helt annen virkelighet enn det jeg vant til. Og det får man til å lure på hva som egentlig virkeligheten. Og da lurer jeg på, altså når du var liten, for du har jo hatt disse evnene hele livet, hvordan var det du opplevde virkeligheten? Hvordan så du den I forhold til andre, og hvordan skjønte du også at du var annerledes? Jeg så virkeligheten på en sånn måte at jeg hadde veldig mange fantasivenner, og jeg kunne leke timesvis med et helt sett med mennesker som ikke eksisterte, og snakket med dem og forholdt meg til dem som om de var helt virkelige. Det var mange ganger jeg kom løpende hjem da og fortalte at «Nå har jeg lekt med den og den», og jeg hadde en veldig spennende barndom. Det var veldig trygt og fint på den måten, for de har aldri gjort meg noe. Altså, det har bare vært en veldig fin opplevelse. Men når jeg ble litt eldre, så skjønte jeg jo at dette var noe jeg gjorde som jeg ikke skulle gjøre, fordi det førte til at folk ikke trodde på meg, og at jeg kom opp I situasjoner hvor jeg fortalte andre om deres hemmeligheter uten at jeg ville gjøre det, eller var bevisst på at jeg gjorde det. Og så etter hvert så ble jeg jo eldre og begynte å bli veldig mørkeredd for at jeg så til hele tiden ting I hus, og opplevde til veldig mye ting på steder som jeg liksom skjønte at med logikken min, ikke sant? Jeg tror logikken blir mer og mer utviklet dess eldre vi blir. Og jeg tror det den som gjør at vi blir redd. Den ligger jo veldig mye I den venstre hjernehalvdelen. Og det på en måte litt vondt å lese I boken at du trodde du var psykisk syk og sånn, og at alt det du leste om psykoser stemte mye med det du opplevde, og fordi at så finner du da langt om lenge ut at på en måte du normal, men at du har bare evner som sterke, og du kan hjelpe mennesker, og jeg synes det så sterkt å lese, og så kommer du bort til mange barn som også hører stemmer og hjelper dem. Jeg jobber veldig mye med barn og ungdom, og også voksne som har kanskje hatt den samme opplevelsen av seg selv, som har gått rundt og trodd at de har vært psykisk syke, men som faktisk ikke det. Og det har vært utrolig givende arbeid. Utrolig godt å hjelpe de menneskene, fordi at jeg har så veldig sånn, sterk følelse for dem. Jeg liker jo å jobbe med alle mennesker, men det utrolig godt å hjelpe folk som tror at det noe galt med dem, fordi de har et sterkt utviklet sansapparat. Så det en veldig fin side av min jobb. Så det veldig godt å kunne jobbe med det. Og jeg kunne jo sikkert ha fått en diagnose hvis jeg hadde gått med mine sansopplevelser til en lege og problematisert det og prøvd og tenkt at det var noe galt, så ville jeg nok fått en psykiatrisk diagnose. Det tror jeg nok. Fordi min virkelighet så utrolig den andre virkeligheten som jeg forholder meg til så utrolig lik. Jeg både ser og hører mennesker som ikke eksisterer, og det har jeg gjort I mange år, og jeg gjør det hver dag. Og når jeg på Åndenes makt, så hører jeg dem, og jeg snakker med dem. Og det jo ingen som vet for sikkert om de som hører stemmer
bare feildiagnostisert. Det ingen som vet om når vi dør, om vi fortsetter. Dette det ingen vitenskapelige bevis på, så det ingen som kan på en måte si at sånn det ikke. Vi vet ikke dette her. Og jeg synes jo at det går an å undre seg litt, i og med at jeg undrer meg veldig over dette her. Kanskje det sånn at mennesker som hører stemmer, har kontakt med de som har gått over. Kanskje det derfor det så vanskelig å bli kvitt disse stemmene. Kan du fortelle litt kort også om disse 2 stemmene dine? Jeg synes det var så fascinerende med Vilma og den høyreiste. Ja, Vilma, hun var jo utrolig sånn morsom og leken, og klappa veldig mye i hendene og dansa rundt meg til enhver tid. Og mens den høyreiste gikk mer sånn, litt sånn stolt bak meg og skred litt sånn frem med kjolen sin. Og når jeg aksepterte dem og begynte å undersøke mer hvem de var, og forstod at de ikke var en del av mitt syke jeg da, men at de faktisk kanskje var noe annet, så måtte jeg jo prøve å bli kjent med dem. Og det var gjennom de samtalene med dem at jeg fikk veldig mye av den innsikten jeg har i dag da. Blant annet, jeg snakket med mange andre også, men blant annet med dem. Og spesielt den høyreiste da var jo utrolig klok og har vært en læremester for meg. Mens Vilma var mer kanskje lignet litt på meg sånn som jeg var før. For du var danser? Ja, jeg har vært ballettdanser, og kanskje ikke så veldig enfoldig inni meg, men sånn utad så mangler jeg vel kanskje sånn ord og uttrykk til å klare å formidle til andre hva jeg hadde inni meg. Og det så jeg jo ofte med Vilma også, at hun klarte ikke hun bare brukte kroppen sin, ikke sant, som et instrument for å forklare hva hun mente. Så hun var jo veldig, veldig barnslig og men også veldig klok. Hun sa jo hele tiden at dette her kommer til å gå bra, men hun gjorde det veldig sånn humoristisk hele tiden, ikke sant? Hun hadde jo ikke så mye sånn empati da, og var jo ikke den som satte seg ned og trøstet så veldig mye. Hun var en ekte person, har du skjønt også? Ja, jeg gjorde litt, for at hun fortalte meg også hvor hun kom fra, og ga meg også navnet sitt ved flere anledninger. Og jeg undersøkte, når jeg skrev boka, så gjorde jeg en research på henne, og jeg fant faktisk en person som hadde hennes bakgrunn, og som hadde det navnet. Men om det den samme personen, det vil man jo aldri få vite. Men jeg ble jo litt overrasket, jeg gjorde det. Eller kanskje ikke. Og de sa jo til deg at du skulle være på TV, og at du skulle skrive bok. Det rart å sitte med boken nå? Det veldig rart, fordi at jeg har blitt fortalt dette her fra jeg var liten. Og det gjør at jeg blir veldig ydmyk over for livet. Når jeg var liten og hørte det inni meg, så skjønte jo jeg også at det var jo helt liksom en vanlig jente fra Tromsø som liksom det tenkte jeg mange ganger på, at det rart at du går rundt og tenker det om deg selv, eller tror det, eller hører det inni deg. Du må slutte å ta sånne tanker, ikke sant? Du kan ikke nå må du prøve å være realistisk, og du må prøve det så urealistisk som det kan få bli. Sånn tenkte jeg. Så det jo kanskje en sånn jeg tenker at mitt liv har vel kanskje vært vel kanskje et bevis på at, eller jeg undrer meg veldig, var det forutbestemt? Ja. For jeg tror ikke jeg ville hørt alt dette her inni meg hvis ikke det var forutbestemt. Det tror jeg ikke. Men kan du forklare litt hva du tror, hvordan det fungerer på den andre siden? Jeg veldig nysgjerrig på det. Disse sjelfulle. Hvorfor følger de oss? Ja, altså dette jo det jeg tror, og jeg forklarer jo dette her utifra min opplevelse og min erfaring som medium. Men jeg tror at når vi går over til den andre siden, så henger vi fast, vi holder fast ved jordelivet vårt med følelser. Og følelser energi som går på forskjellige frekvenser. Og
som fanges opp av oss som lever da, som igjen. Og jeg tror at når vi går over, så henger vi igjen i forskjellige følelser, som sånne tråder inn tilbake til jordelivet, for eksempel kjærlighet. La oss si at jeg går over, og at jeg henger igjen med kjærlighet. Så vil jeg henge igjen med kjærlighet til de som igjen her, fordi at jeg vil at de skal ha det godt, jeg vil ikke at de skal sørge. Jeg står kanskje og holder rundt dem når de sørger for at jeg død, ikke sant? Det kan være en grunn til at de sjelfulle henger igjen. Veldig ofte det mye kjærlighet. Veldig mye kjærlighet som gjør at de igjen og vil gi en beskjed til sine kjære om at jeg har det bra. Det ikke så farlig. Jeg har det faktisk bedre nå. Jeg har ingen fysisk kropp lenger. Jeg har ikke vondt lenger, for eksempel, hvis de har vært syke. Eller så kan det være andre følelser som mer tung eller negativ, og som oppleves som veldig negativ for de som har en åpning mot den andre siden, sånn som jeg gjør. For da føler jeg den smerten som de hadde når de døde. Jeg føler deres frykt, og så blir jeg selv redd. Men det betyr ikke at det en mørk energi, en såkalt mørk energi, eller at det betyr bare at det noen som har gått over, som hadde det litt vondt når de levde. Det har ingenting med meg å gjøre. Det bare det at jeg har et vindu åpent mot den andre siden, så jeg kan få inn de følelsene. De strømmer til meg gjennom det vinduet. Og det mange andre der ute som har mine evner, som også har et vindu åpent, som bor i hus, og som har evne til å ta inn fra den andre siden. Men de ikke klar over at de gjør det, og så kjenner de en frykt, og som strømmer inn fra den andre siden gjennom det vinduet, og så tror de, det blir jeg kjemperedd. Og så det ikke deres frykt? Nei. Det rett og slett bare en projeksjon av noe. De på den andre siden projiserer sine følelser over på oss. Jeg har aldri møtt på noen på den andre siden som har ønsket meg noe vondt eller gjort meg noe vondt. Dette her bare energi eller siste rest av sjelen til et menneske som har levd, som prøver å gå videre. Inn i lyset. Inn i lyset, ja. Som prøver å gi slipp, men som ikke kan det, og fordi de henger igjen. For følelser, ofte tunge følelser, sånn som frykt og altså de såkalt negative følelsene veldig tung, har en veldig treg energi, og treg hastighet, kan man vel kanskje si. Og kobler seg veldig lett på jordelivet, som også har en veldig treg energi. Så det litt sånn likt tiltrekke likt? Likt tiltrekke likt, ja. Der sa du det. Jeg snakket mye om loven om tiltrekning i det siste. Det faktisk veldig likt tiltrekke likt. Ja, for det var det jeg tenkte på, at det tydeligvis veldig viktig, eller det tolker jeg da, ut fra boken og ut fra flere intervjuer og alt mulig etter min søken, at det viktig å klare å transformere følelsene våre i dette livet, at vi ikke blir hengende ved tunge følelser, at vi gjør det arbeidet som vi trenger å gjøre for å ikke dra med oss dette over på den andre siden. Og vi snakket jo litt før intervjuet i dag om tunge ting, og du har gått gjennom veldig tunge ting, og det en utrolig sterk historie. Du var gjennom en ulykke, og du kom deg gjennom på den andre siden, og det ser vi jo i dag. Du sitter her med en bok, ikke sant, og på TV og alt mulig, og har fått til masse, og hjelper mennesker. Men har du noen råd til når man virkelig har det vondt? Altså kjærlighetssorg, sorg, depresjon. Hvordan kan vi klare de tyngste følelsene i livet? Jeg tror at mennesket bevegelig og har evne til å klare de utroligste påkjenninger. Jeg tror at alt styrt i hodet vårt. Og at folk som tror at dette klarer jeg ikke å komme gjennom, eller dette klarer jeg ikke, vi klarer alltid å komme. Det et valg vi må ta, rett og slett. Det et valg, det å klare seg, og det å finne ut veien videre, det et valg alle mennesker må ta, uansett hvordan kort de har fått utdelt. Så det et valg vi må ta. For det nemlig mulig å være glad i seg selv og elske seg selv uansett hvordan kort man har fått utdelt. Jeg håper at boka kan inspirere andre mennesker til å ta tak i sitt eget liv, og at uansett
uansett hvilke kort man har fått utdelt, og uansett hvor vanskelig ting kan virke, så det alltid en mulighet for å klare å snu på ting. Det et valg vi alle sammen må ta. Det en mening med alt? Ja, jeg tror det. En spirituell mening. Ikke ut fra et menneskelig perspektiv, men det alltid en spirituell mening med ting hvis vi velger å lete etter den. Tusen takk. Og takk for at dere så på. Jeg kan varmt anbefale denne boken, Vindu mot en annen verden. Den kan dere få på wisdomfromnorth.com. Takk for at dere så på, og masse lys herfra. Ha det bra!